Så første oppgave Vi har fem baller med forskjellige farger. En rød, en grønn, en blå, en oransje og en hvit. Og vi har tegna en liten figur her. og Det er tips nummer én. Alltid tegn figur der det er mulig. Det gjør det veldig mye lettere å visualisere seg eh, problemet. Og vi skal trekke ut to av disse ballene. Og hvor mange måter kan vi gjøre dette på hvis vi skal gjøre ordna trekninger med tilbakelegging? Ordna trekning det betyr rett og slett at eh, rekkefølgen spiller en rolle. Det betyr at hvis du først trekker grønn, og så trekker rød, det er jo et resultat da vi trekker to baller. Men et annet resultat er jo hvis du så trekker rød, og deretter grønn. Siden det her er ordna trekninger, så vil det her være to forskjellige resultat som ikke er lik hverandre. Hvis det hadde vært uordna, så hadde vi ikke brydd oss om rekkefølgen. Så da hadde grønn rød vært akkurat det samme som rød grønn. Men... La oss nå tenke på Hvor mange måter vi kan trekke ut to av dem her. Den letteste måten jeg kan tenke på, det er hvis du først bryr deg om den første trekninga. Hvor mange muligheter har du på den første trekninga? Du har fem baller å velge mellom, så du kan velge fem. Og Så kan du tenke på den andre trekninga. Hvor mange muligheter har du der? Vel, La oss si at du valgte oransje på den første. Så må du tenke kan jeg velge den på nytt. Og så tenker vi ja, vi hadde jo med tilbakelegging, så vi trenger ikke å ha det krysset lenger. Vi har også fem igjen på neste siden vi la oransje tilbake. Og kan trekke den på nytt siden det er med tilbakelegging. Så da bruker vi multiplikasjonsprinsippet og får fem ganger fem, som er 25. Og dette kan jo generaliseres. Når det er ordna trekninger med tilbakelegging, så er det antall resultater, som i dette tilfellet var fem. Opphøyd i hvor mange trekninger du skal gjøre, som i dette tilfellet er to. Og det er jo igjen 25.